Men 4-3 seier over Stryn, men det var litt mangel på kompaniet til kort. Men det kom jo seg til kort. Hva synes du om kampen? Første omgangen er jo beksvart. Vi møter jo ikke opp. Vi vinner ikke dueller. Vi har ikke ro med ball. Vi ligger fortjent under strømspring egentlig over oss. Ungt lag som springer mye. Og da, vi klarer egentlig ikke å komme oss inn i hele teket. Jeg gjør 3 bøyter der, slutten av første gang litt for å prøve å få en vekker. Bård kommer inn og vinner mye dueller, og det er det som må tid også. Vi må begynne å vinne dueller. Andre gangen så, vi har jo sin prat i pausen, der vi bestemmer oss at om det er dette vi vil, eller om vi skal gå ut og vise at det er mye som mann folk. Og det er klart, vi får jo ganske tidlig en scoring der, får vi straffe mot 3-1. Og det er klart, det er jo tungt når vi jager scoring, men alle honnør til gutter, vi står opp, og vi får scoringer vi trenger til å vinne 4-3, det er jo fantastisk, selv om jeg har et forståelse for at Strøyn føler seg litt snytt i dag. Ny kamp allerede på onsdag. Har du noen formeninger om den allerede nå, som cirka? Nei, den har jeg egentlig ikke fått tid til å tenke så mye på nett nå. Men det er klart det er en ny kamp. En rolig trening i morgen. Og så må vi være klar når dommeren blir så flott av. Det var Egon Dahl, så takk skal du ha. Lykke til videre i sesongen. Takk for det.